skal vi lande nå? Vi skal fly en venstrerunde. Så vi lander samme vei som vi tok av? Ja, samme vei som vi tok av. Ok. Ser til venstre for oss, så ser du banen. Ja. Like ved veien, rett innenfor veien, så ser du banen. Ja, jeg følger med på den. Ja. Kommer det til å bli humpete? Om du kommer til å bli... humpete? Nei, tror jeg ikke. Ok. Er det bare å åpne dette? Ja, nå skal jeg vise deg hvordan du gjør det. Nå skal jeg bare gå ut, og så skal jeg hjelpe deg. Ta den bakover. Nå vrir du på det hjulet der, samme hvilken vei. Sånn ja, så løsner beltene, skal vi gjøre i hvert fall. Sånn. Og da kan du egentlig prøve å komme deg ut av flyet.